Da er vi altså inne på treningssenteret. Det er her det skal både bygges muskler, og her skal det trene sånn at man blir i god form. Så er det det at det er enkelte ting som man kanskje ikke bør gjøre da, fra man kommer hit. Absolutt. Det er fort gjort å være kjapp i vendinga og komme med uteskoer blant annet, rett inn. Dra med seg både grus og gammel asfalt og grass inn på senteret. Så det virker han da. Det er liksom bekvemmelighet det der kanskje? Det er enkelt for folk, ikke sant? Parkere bilen på utsida, komme i tøyet og uteskoer, og så gå rett inn og trene. Det er fifi. Ja, for oss og Reinhold så er det fifi. Ja. Ellers sånn, når man kommer i gang, hva skal man tenke på da? Det er jo en hyggelig greie å være, ha et rent tøy da, som ikke lukter gammel svette. Så det å ha både helt treningstøy, som skjuler på en måte det man skal skjule av kroppen, og som lukter blenda hvit og ikke gammel svette, det setter vi pris på. Treningstøy to dager på rad, det er kanskje en dårlig greie. Det lukter vondt. Gammel svette, det er veldig ille. Men hvis du har mann, hvor mye hud kan jeg vise frem på treningsapparatet? Du må gjerne vise en skulder og sånt, men du trenger ikke vise brøstvorten din, si sånn. Så det å ha en trøye som ser ut som er hel, og som er dekker bryster, det vil jeg i hvert fall anbefale. Så kommer tilbake med posen med treningsøy som lukter fremdeles, ikke bra. Nei. Ja. Og når man er i gang med trening ellers, så er det noe på timer der? Nei, de går på å oppføre seg i gymmen selvfølgelig, og så vente på tur, det er man skal vente, rydde opp etter seg på vektene. Mange av gutta og fru dame også løfter tungt. Da ta av de vektene man har brukt og henge på plass før man går videre til neste apparat. Vask bort egen svette fra apparatet før du skal overta og så videre. Det må gjøres. Syndes det litt mot, eller? Ja, masse. Og det er synd hvis en godt voksen kar eller dame skal komme og overta et apparat. Om man rydder vekk 200 kilo på beinpressen, så er det en treningssett i seg selv for veldig mange. Og det å tørke etter seg er kanskje en fin ting da? Det vil man absolutt gjøre. Ja. Det er svette. Men kan jeg sette meg på et av treningsapparatene her i shorts, for eksempel? Det må man gjerne gjøre. Så sånn shortsen i hvert fall går litt ned på låra, det bør ikke være noe... noe stringløs ting. Det må dekke rumpa di i hvert fall, og litt ned på låra. Ja. Ok, kan man lage lyd da, når man trener? Det er det mange som gjør. Både lyd og ulyd, vil jeg si. Så det kommer både gode lyder og rare lyder når man trener med folk. Hvor går grensen der, synes du? Vi har alle forskjellige måter å trene på en måte å lage en lyd når man presser seg spesielt, kanskje, da, eller når en opplevelse på sykkelen eller på en yoga-time. Men prøv å begrense at de minimale vil jeg si, da. Ja. Altså, kroppslyder trenger man kanskje ikke å... Nei, hold på lyder og gasser, vil jeg si, da, på visse timer, og kanskje heller ikke lage de verste ut. Når man har en god opplevelse på treningsapparatet. Ja, for det skjer. Det skjer. Vi har hatt folk som nesten har hørt som de har fått en orgasme når de har syklet eller gjort en annen trening. Så det er hyggelig det, altså, at hvis de får den opplevelsen, men de bør ikke gi lyd til det, så er den grunn. Ja. Og så er treningen ferdig, så kan man dusje. Hva er det noe man ikke bør gjøre da? Altså, intimpleie kan de godt ta hjemme. Vi har også fått tilbake med at noen har gjort det her i dusjen. Det er bra å være velstelt, men den biten kan man ta hjemme. Ja. Det er jo noen god råd, er det ikke det? Jeg synes det er bra. Ja. Hvis du klarer det, så er du hjertelig velkommen hit, hvertfall. Og så er det sånn oppførelse sånn generelt sett? Ja, generell oppførsel. Og så ta hensyn til de andre som er på senteret. Her er det folk i alle aldre, og begge kjønn, og ja, vi har forskjellige på en måte, type kunder på senteret, så da må man ta hensyn til hverandre. Ja. Er det noe som absolutt er på grensen sånn til at det er ulovlig? Ikke ulovlig, men altså, sånn som hos oss, som i en dagligvarerbutikk, betal varen dine før du tar den i bruk og så videre, når man i forhold til drikke og sjokolade og sånt. Ellers er det normal oppførsel tilbake. Rent tøy, helt tøy, så er det mye annet der opp av åpen for. Han vet jo det altså, nå kan du bare følge disse rådene her, så blir du ikke uglesendt på ditt nærmeste treningssenter.